Hei og velkommen til denne samtalen som vi skal ha her i dag. Med meg så har jeg Emil Mogstad. Han forsikringsmatematiker og har ganske god erfaring med å jobbe med risikostyring og bistå virksomheter i deres arbeid med risikovurderinger blant annet. Vil du si noen ord om deg selv? Ja, nei, jeg heter Emil, ja. Utdannet statistiker fra Universitetet i Oslo. Jeg har jobbet 9 år med forsikring, 6 av dem i bransjen og de siste 3 årene som konsulent her i EY. Og før jeg begynte i EY så jobbet jeg ganske teknisk med stort sett reservering og Solvency 2 relaterte problemstillinger. Og etter at jeg kom til EY så har jeg fått lov til å fortsette med noe av det, men også vedde meg ut til intern og ekstern revisjon og mer risikostyring. Og hvordan er tingenes tilstand i bransjen i dag når det kommer til risikostyring og hva jobber foretakene med? Nei, du, det er jo et interessant spørsmål da. Og jeg merker at ting rører seg ganske mye i risikostyringsverden i forsikring om dagen. Og det knytter seg mest til at Solvency 2, som jo har vært de siste 6 årene, har begynt å gå fra å bare være en etterlevelsesøvelse eller en sånn regulatorisk pliktøvelse, til at man begynner å ta i bruk ORSA-prosessen og de verktøyene der i større grad til å drive med faktisk risikostyring og ikke bare etterlevelse. Og det er en positiv utvikling, mener vi da. Høres bra ut, det. Og hvis du vil si noen ord eller flere om ORSA-prosessen, hvordan jobber foretakene med det i dag, og har du noen innspill der? ORSA-prosessen skal i teorien i hvert fall foregå gjennom året med aktiviteter underveis. Og så står det noen krav om hva ORSA-prosessen også skal gå gjennom, men den er jo sånn open-ended. Man bør vurdere selv hvilke risikoer man skal se mer eller mindre på, og eventuelt hvilke risikoer som ikke nødvendigvis er spesifikt nevnt, men som er viktige å gå gjennom likevel. Opplevelsen vår er vel egentlig det at det er nok mange som gjør ORSA til en liten skippertaksøvelse i en begrenset periode, eller som gjør det litt mer ad hoc, eller som setter seg ned i desember og tenker, oi shit, den rapporten, den skal opp i styremøte snart. Så det vi ser et større ønske om egentlig i bransjen, og som vi også anbefaler å bevege seg mot, er at man har aktiviteter gjennom hele året i ORSA-prosessen, at man liksom frigjør seg litt grann fra Solvency 2 og standardformelen og de riskene som er nevnt der, og i mye større grad involverer organisasjonen i risikostyringsarbeidet. Fordi det er risiko i alle aktiviteter vi gjør i forsikring, og underwriting og skadebehandling er jo 2 veldig viktige komponenter i det. Men vi ser jo at underwritere og skadebehandlere i veldig liten grad involveres i risikostyringsarbeidet, selv om de vil jo ha veldig mye verdifull input. Og hva med eksterne forhold? ORSA-prosessen vil vel også forandre seg litt i takt med utviklingen i verden og globalt. Har vi noe, tenk på klimarisiko for eksempel, hvordan jobber man med å få det inn i ORSA nå? Det er jo høyaktuelt. Ja, nei, det er jo mange store risker som ligger foran oss. I hvert fall er det lett å oppleve. Og hvis man ser på verden de siste 5 årene, så har det jo skjedd kriser som avisene ville skrevet om i månedsvis, skjer jo nesten på ukentlig basis, ikke sant? Og det er jo utrolig vanskelig å vurdere hvordan det treffer selskapene, og noen selskaper er jo veldig sånn direkte rammet dersom visse naturhendelser inntreffer, mens andre er mindre rammet av det. Og så har du liksom påvirkningen av krigen i Ukraina, på renter, høye renter, anses jo ofte som bra for forsikringsbransjen, fordi det gir god avkastning på investeringer og sånne ting, men det gjør også vanskeligere å være i forkant av prisøkninger og det å ha rett premie til enhver tid. Så det er også en risiko som vi mener vil være veldig aktuell i årene fremover.
Og hvordan kan man jobbe med altså, rammeverk og sånn for å på en måte være mobilisert til å takle det her? Jeg tror man burde, det man egentlig bør starte med er å sørge for at organisasjonen snakker et språk om risikostyring. Altså man har en veldefinert risikoappetitt, så hvis man nevner en spesifikk risiko, så er alle enige om at ja, det er den risikoen, og det er på en måte sånn man kanskje håndterer den eller undersøker den. Og også da bestemmer seg for hvilken risiko man faktisk er villig til å ta. Kan man leve med litt compliance-brudd? Eller kan man ikke leve med i det hele tatt? Det er jo umulig å helgardere seg, men det finnes jo nyanser, ikke sant? På forsikringsrisikosiden tåler man at en stor bygning blir totalskadd? Eller burde man reassurere den? Eller burde man ikke tegne den i det hele tatt? Og jeg tenker jo, når man da står overfor så mange utfordringer, som er, det er så mye omskiftninger i miljøet som foretakene opererer i, hvordan skal styrene, hva er deres ansvar? De skal jo gjerne fastsette appetitten for eksempel, og vedta den. Hvordan jobber de? Og hva bør de gjøre? I hvilken grad styrene er involvert i risikostyringsarbeidet varierer mye, men generelt kanskje litt lite. Det er veldig få selskaper som vi har sett som har en veldig omfattende og godt definert risikoappetitt, for eksempel. Den begrenser seg ofte til hvilken solvensgrad man ønsker å ligge på, eller om man vil ha lav eller moderat operasjonell risiko, uten at man nødvendigvis har definert hva lav eller moderat betyr heller. Og det for styrene å være med på ballen der, tror jeg vil være lurt. Selv om det i dag ofte er slik at liksom ledelsen leverer et materiale, og så blir det liksom, orienteringssak i styret, og så skiftes det litt sånn gjennom. Men der har også ledelsen et ansvar, og risikostyringsfunksjonen et ansvar, for å involvere både styret og ledelsen, men også ned i organisasjonen, og sørge for at på en måte, hele bredden av organisasjonen er involvert når man vurderer hvilke risikoer man står overfor. Så man har en best mulig beslutningsgrunnlag. Fordi det er jo alle de jeg kjenner i risikostyring er veldig smarte mennesker, men det er jo ingen alene som vil være i stand til å komme opp med alle mulige scenarier, eller være i stand til å bedømme konsekvensene av dem, ikke minst. Nei, og det er jo heller ikke sånn at disse risikovurderingene er risikostyringsfunksjonens ansvar heller. De skal jo fasilitere og komme inn med sin fagkompetanse på å måle og forstå risiko. Helt klart. Det var det helt etter. Risikostyringsfunksjonen er en andre linjefunksjon, så de skal egentlig sørge for at eller følge opp førstelinjen i deres risikostyringsarbeid. Men det er vel en tendens til at det er risikostyringsfunksjonen som utfører risikostyringsarbeidet, og så er ikke førstelinja involvert overhodet. Og ja, en ting er at det er nok litt påkrevd, og det er nok sånn det er meningen at det skal gjøre, men det er enda viktigere å skjønne at man vil få mye bedre risikostyring av å involvere bredt, og god risikostyring med en god risikoappetitt og gode vurderinger vil gjøre ledelsen og styret mye bedre i stand til å ta gode strategiske beslutninger fremover. Både på lang sikt, men også i det korte bildet. Skal man tegne den kunden, hvis man har en stor kunde som man kanskje vurderer å tegne, eller skal man investere i andre type verdipapirer, eller skal vi bytte ut et system? Hvis vi har et stort datasystem som vi vet at har en del svakheter, som svekker internkontrollen vår, men det vil koste ganske mye penger å bytte systemet, så da blir det en avveining. Man kan leve med litt svakere internkontroll, mot at man slipper å betale en stor sum penger, eller kan utsette å betale en stor sum penger. Veldig, veldig spennende tema. Hvis du skal si noe om modenheten i bransjen når det kommer til ORSA-prosessen, hva tenker du sånn high level? Nå skal ikke vi komme med noen sånne veldig sånne påstander her, eller referere veldig til noen analyser, men sånn, liksom, hvor ligger vi? Jeg tror, skal si modenheten, hva slags begrep skal man bruke da? Modenheten er nok der, bevisstheten er der. De som jobber med risikovurdering er en ganske sånn allsidig gjeng, hvis man ser på sånn bransjemessig. Med høy kompetanse, ofte spisskompetanse på enkelte områder, fordi de er veldig vanlige at de rekrutteres internt. Utfordringer kommer på når det er kapasiteten, hvilken kapasitet de har. Så jeg tror nok ikke
Så man kan jo godt si at bransjen i mange, på mange områder er umodne, men det har veldig lite å gjøre med kompetanse eller evner eller vilje. Det har mer med hvor god tid man har og hvilke oppgaver man har satt til å løse. Og kan det være også, altså, fokus og prioriteringer og liksom kunnskap om den øvelsen i organisasjonen som helhet også? Du har jo vært litt inne på det også, at det må integreres på flere nivåer, ikke bare i risikostyringsfunksjonen eller i administrasjonen, da. Sånn at man får en mer gjennomarbeidet øvelse som, som får med, fanger opp alt som skal inn. Helt klart, og i en ideell verden så burde jo alle ansatte i et forsikringsselskap få den samme, på en måte, euforien av å tenke risikostyring, ja, som det vi gjør her. Det er kanskje litt mye å forlange, men kanskje få dem nok interessert til at de på egen initiativ får lyst til å bidra. Og skjønne formålet med det også. Det har jo en kjempeviktig funksjon å gjøre den øvelsen. Vi skal jo ta selskapet videre på en solid og trygg måte. Ja. Tusen takk for en veldig spennende prat. Og jeg tenker, for du som ser på, om du har lyst å lære mer om Orsa-prosessen eller komme i kontakt med Emil, så finner du informasjon om hvordan du kan gjøre det i lenken under denne videoen. Ha det bra!